Hei, da sitter jeg på Datatorget, og sammen med meg har jeg en som heter Julie. Hvorfor startet du på dataingeniøren? Egentlig så følte jeg at jeg hadde tatt for mange friår, så jeg ville bare starte på noe. Hele familien min går data. I og med at jeg ikke var så sikker på at det var data jeg ville, så tenkte jeg ingeniør, for da har man mulighet til å være litt tverrfaglig. Men det viste seg at det var veldig, veldig riktig linje å gå da. Dette er da et prosjekt vi hadde i webapplikasjoner, hvor man lærer da C#. Vi fikk da i oppgave egentlig bare å lage en nettbutikk. Vi valgte å lage en nettbutikk for hvor man kan selge alkohol da. Så da har vi jo startet med liksom topp 5 da på forsiden. Hvorfor vil flere jenter søke seg til ingeniørfag? Altså det er jo veldig, veldig spennende. Man kan være veldig kreativ. Man kan bruke forskjellige ferdigheter da, i praktiske prosjekt. Veldig mange hyggelige folk. Som jente så har du jo en viss fordel da, også når du skal ut i arbeidslivet. I og med at det er mange gutter, så er det også, får du veldig mye forskjellige innspill da, på et prosjekt for eksempel. Så har du dine meninger, som kanskje veldig mange jenter også ville hatt. Da, men hvis du jobber med gutter, så er det... Ja, veldig forskjellige meninger da, så du kommer frem til det beste prosjektet.